laying down the same corner. Get cast the fat body they man's mama. Quick fast trigger. Eirik Stæter Hove er født med epilepsi, men deltok i 2014 på Norske Talenter og kom helt til finalen til tross for sykdommen. Mens han ventet på resultatene fra semifinalen, fikk han sitt foreløpig siste anfall. Og forrige uke vant han en pris fra Norges Epilepsiforbund for årets rollemodell. Jeg har jo alltid hatt en drøm om å være en rollemodell for unge med epilepsi. Og vise at epilepsi ikke skal være noe hinder i å drive med det du elsker mest. Og forhåpentligvis da, så gjorde jeg det mens jeg var med i Norske Talenter. Det at jeg kom med på scenen og fortsatt ville delta. Moren til Eirik er leder for Epilepsiforeningen i Møre og Romsdal, men hadde ingen påvirkning på at sønnen skulle vinne prisen. Når jeg skjønte hva som skjedde da, kom tårene. Det var veldig spesielt å sitte på et landsmøte i lag med mange som er engasjert i epilepsisaker, og så drar de fram min sønn som en rollemodell. Stort. Peggy mener at videre forskning på epilepsi er helt avgjørende for at enda flere skal bli friske. Per i dag så er det jo 70% som opplever å bli anfallsfri med medisin, men for de 30% som er igjen som en ikke finner rette medisinene til, så vil det ha enorm betydning for livskvaliteten, det å få vekk anfall. Eirik ble kjent gjennom jojoen og har brukt den oppmerksomheten til å sette fokus på epilepsi. Likevel er det vanskelig å få tid til hobbyen i hverdagen. Nå har jeg lagt jojo veldig til side da, på grunn av skole. Og nå fokuserer jeg veldig mye på skuespillerdrømmen også da. Men jeg har jojo-drømmen på siden også. Dette med å reise rundt og ha jojo-show og ha det som en deljobb, kanskje.